Da er vi kommet til toppen av Elgstien. Nå begynner vi nedstigningen. Her er det normalt kjempeutsikt. Men i dag så er det tåke. Så det er ikke så veldig mye vi ser av dalen og skogen på andre siden og Eggemoen. Men sånn er det. Deilig er det uansett.